Hjertelig velkommen. Nå jeg før deg ute. Ja, nå var du før meg ute. Velkommen til Visjon Norge, og velkommen til Camp Meeting på Lista Flypark. Det helt fantastisk. Nå står vi her og ønsker deg velkommen, mens det telt fylles opp med folk bak oss. Og det snart lovsang på gang, og det blir full stemning, full fart og fylt med en hellig ånd her hele dagen i dag. Ja. Og nå klokka 10 så det din frue Astrid som skal preke Guds ord. Astrid skal preke i dag, eller preke, eller tale, eller gi budskapet, jeg vet ikke hva vi skal kalle det. Hun har jo en kraftig salvelse på ordet, så det blir en spennende opplevelse for mange der hjemme, der du sitter, og her i teltet på Lista. Ja. Hun vil sikkert treffe noen punkter i deg som lar seg bevege, og la deg da bevege. Ja. Og du som sitter hjemme i stua di, vær med og hjelp og støtt oss om det viktige arbeidet vi driver her i Visjon Norge. Send oss en sms til 2210 og bli med og støtte opp. Eller du kan sende oss en vips på 221010. Og så det faktisk slik at folk har vært ute allerede og gitt inn litt bitte grann. Ja, visst så det. Så vi må jo bare si at det veldig bra. Hva skal komme til inn så langt? Ja, vi har fått på vipsen så langt. Så har vi fått 2200 kroner, og på SMS, så skal jeg bare ta opp det, så har vi fått en gave, det står ikke hvor det ifra, men vi har fått en gave på 1000 kroner. Så tusen hjertelig takk at vi er med. Det helt fenomenalt. Og allerede nå så sitter telefonvaktene våre klare på 32 21 13 13, mens Jostein Kirkenes og kameratene hans i misjonsbefalingen lovpriser Herren. Ja. Og vi har fått inn bønnebehov også allerede fra i går kveld. Og vi kommer til å fortsette å få inn bønnebehov også på telefonnummeret vårt 32 21 13 13. Der du samtidig kan gi din gave og støtte til Visjon Norges arbeid. Ja, da skal ikke vi bruke noe mer tid her, Tom. Nei, jeg synes vi skal følge med lovsang. Ja, og da setter vi over til Jostein Kirkenes og misjonsbefalingen. Så ønsker jeg velkommen tilbake utover i sendingen. Den fagreste, ja, den fagreste, du den fagreste. Du Guds sønn, du suveren over alle navn. Og den fagreste, ja, den fagreste, du den fagreste. Ja, du Guds sønn, du suveren over alle navn. For ditt navn kalles veldig Gud, for ditt navn kalles veldig Gud. Evig far, den fagreste, du den fagreste. Du Guds sønn, du suveren over alle navn. Og vi synger det igjen, den fagreste. Ja, den fagreste, du den fagreste. Du Guds sønn, du suveren over alle navn. Oh, den fagreste, du den fagreste. Ja, du Guds sønn, du suveren over alle navn. For ditt navn, ja, ditt navn kalles evig far. Den fagreste, du den fagreste. Du Guds sønn, du suveren over alle navn. Og vi synger den høyeste, ja, den høyeste. Du den høyeste. Du Guds sønn, du suveren over alle navn. Og den høyeste, du den høyeste. Ja, du Guds sønn, du suveren
over alle navn. For ditt navn kalles underfull. Ditt navn kalles underfull. Og ditt navn kalles rådgiver. Den høyeste. Du er den høyeste. Du er Guds sønn, du er suveren over alle navn. For ditt navn kalles veldig Gud. Ja, ditt navn kalles veldig Gud. Og ditt navn kalles evig far. Far, du er den fagreste. Du er Guds sønn, du er suveren over alle navn. Amen, amen. Takk og lov og pris. Hjertelig, hjertelig velkommen skal du være til. Dagens møte her på Camp Meeting, det er den 14. i rekken av møter. Så det er jo herlig at vi holder på her og bygger noen ting og bryter igjennom på Listerland. Så vi er takknemlige til Gud for det, at vi kan stå her sammen med Kjell og Margot Halltorp og Sion Vanse. Amen, for de har tro på vekkelse, ikke bare her, men over hele landet. I formiddag så er det da Astrid Gelein, halleluja, Lavrens, halleluja, som preker vår egen evangelist. Igjen en herlig, herlig, herlig klapp her. Takk og lov og pris. Så vi gleder oss til å høre Astrid i dag formiddag. I ettermiddag så har vi da Viktor Petrenko, som har møte her i ettermiddag. Det blir ikke sendt på TV, men det er jo salva. Så hvis du trenger en berøring av den hellige ånd eller helbredelse, så velkommen skal du være da. Ellers så har vi også da møte i Farsund i dag klokken 3 med misjonsbefalingen i sentrum der nede. Så da har vi tro på at mennesket blir frelst. Priset være Herrens navn. Og i kveld 7:30 så kommer da pastor Koli Puka fra Albania, Skoder i Albania, som vi har jobbet med i 30 år, har vi jobbet sammen med dem der i Albania. Så vi gleder oss til å høre han også. Så vi er så glad for at vi har misjonsbefalingen med oss her. Gi dem en herlig, herlig klapp her. Med Randi Filtvedt Johansen. Så vi er så takknemlige til Gud. Amen. Så la oss bare stå opp og prise Herren sammen med misjonsbefalingen. Amen. Vær så god. Dere, det er et kor som heter Halleluja. Fra mine lepper så stiger en sang. Kan vi synge den sammen? Halleluja, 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 oh halleluja, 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 halleluja. Fra mine läppar stiger en sång. Till mig en dag. Ord blir så små fra mitt inre vänner fram. Tacknämlighet för livet du gav. Alltid ska jag upphöja dig. Din helles gård. Halleluja, halleluja,
fra mine lepper stiger en sang. Du ga den til meg en gang. Ord blir så små, men fra min hjerte veller frem. Takknemlighet for livet du ga. Stiger en sang. Du ga det til meg en gang. Ord blir så små, men fra mitt indre veier frem. Takknemlighet for livet du ga. Alltid skal jeg, alltid skal jeg opphøye deg, min hele skål. Jeg skal synge en sang som heter at jeg skal alltid prise navnet Jesus. Så får du den her på storskjermen, og så synger vi den sammen. Jeg skal alltid prise navnet Jesus, for i det navnet finns befrielse från synd. Alla andra namn ska blekna, men hans navn skal alltid leve, der det stråler klart herlighet og ljus. Ja, det sånger i din faders hus. Og dere der synger vi navnet Jesus. Jag ska alltid prisa, jag ska alltid prisa namnet Jesus. I det namnet finns befrielse från synd. Alla andra namn ska blekna, men hans namn ska alltid leva, när det strålar klart härlighet och ljus. Sången i min faders hus. Snart ska porten öppnas till Guds himmel. Jag är hemma och jag ser hans ansikte. Det var han som bar det namnet, och han gav det namnet skönhet, när han vandrade bland oss i ödmjukhet. Ja, där vid Golgata så hans härlighet. Åh, namn
Herre, takk at vi har fått oppleve deg i livet vårt, Jesus. Priser deg for din godhet. Takk for din trofasthet. Takk at du er full av kjærlighet, Jesus. Bare priser deg, Herre, takknemlig, Jesus. Halleluja. Dere, da kan vi si det igjen. Underbare navnet Jesus. Navnet Jesus. Skjønne navnet Jesus. I det navnet Jesus. Jag ska alltid prisa. Jag ska alltid prisa namnet Jesus. I det namnet finns befrielse från synd. Alla andra namn ska blekna, men hans namn ska alltid leva när det strålar. Faders hus, och där sjunger vi namnet Jesus. Namnet Jesus, sköna namnet Jesus. I det namnet Jesus har jag liv i dag. Och Jesus har makt. Jesus har makt, han har all makt, han vill seger här på Golgata. Och Jesus, Jesus har makt, han har all makt, han vill nytt seger. Då vi säger det allesammen och vi proklamerar att Jesus har makt, han har all makt, han vunnit seger här på Golgata. Och Jesus har makt, han har all makt, han vunnit seger. Makten är Jesu händer, allt är honom underlagt. Dödens udden är bruten, ondskans makten är krossad. Han har vunnit seger, han har makt. Och här kan vi se att Jesus är makt. Jesus är makt, han har all makt, han vunnit seger på Golgata. Jesus har makt, han har all makt, han vunnit seger på Golgata. Frukta ej, du Guds församling. Herrens ande bor i dig. Helig eld ska brinna, du ska övervinna. Dödens portar hindrar inte dig. Jesus har makt, han har all makt, han vunnit seger. Jesus har makt, han har all makt, han vunnit seger på Golgata. Jesus, intet
større navn jeg vet. Jesus, du seier vant for evighet. Åh, Jesus, du som stråler herlighet. Jeg vil love, love Jesu navn. Det er på grunn av Jesus, halleluja. Jesus, intet større navn jeg vet. Jesus, du seier vant for evighet. Åh, Jesus, du som stråler herlighet. Jeg vil love, love Jesu navn. På grunn av Jesu blod har vi nådighet til å gå like i det aller helligste sted. Og vi går innfor din trone, far. Inn i den høyeste nærhet. Og vi går innfor din trone, far. Vi er her, vi er her for å tilbe deg. Skal vi syre på grunn av Jesu blod? På grunn av Jesu blod har vi nå frimodighet til å gå like i det aller helligste sted. Og vi går inn for din tro. Takk og lov, vi er her for å tilbe ham. Priset være Herrens navn. Da har vi bare noen herlige opplysninger igjen, vet du, og det er jo at vi, du må få med deg det 424 saltet fra Dødehavet. Amen, vi har et spesialtilbud på det nå, fra Dødehavet. Så det er salt, vet du, er ikke bra hvis ikke er skikkelig salt. Men her har du salt fra Dødehavet, så det kan du spise med frimodighet. Halleluja. Og så har vi kommet ut av en bok her. Jeg nevnte dette med Don som hadde denne livsfarlige følelsen. Og da det kommer ut en ny bok her fra Hermon, som går mye det samme, det er «Du kan vinne kampen i ditt sinn». Altså, endre tankemønster er et forandret liv. Ikke sant? Altså, få med deg den boka. Du kan lære hvordan hjernen fungerer, og se hvordan du kan lage nye koblinger i den. Identifisere løgner som fienden ønsker at du skal tro på, gjenkjenne og kortslutte mentale triggere for destruktive tanker, se hvordan bønn og lovprisning vil forvandle sinnet ditt, innarbeide gode vaner som lar Guds tanker få prege dine tanker. Amen. Så det er jo der kampen står, ikke sant? Vi nedriver tankebygningen og enhver høyde som reiser mot kunnskapen om Gud. Og det er derfor Bibelen snakker om dette,
Okay. At vi blir forvandlet ved at sinnet vårt fornyes, ikke sant? Altså det jo en hele tiden en prosess som går dag ut og dag inn. Repetere, repetere, repetere Guds ord. Få med deg den boka der. Halleluja. Og så det selvfølgelig som vi sier, du trenger energi. Du trenger å ha den energien som kroppen din trenger. Og det derfor vi selger da forskjellige kosttilskudd, som du selvfølgelig ikke kan bruke i hytt og pine. Kan du se, du kan ikke liksom kjøpe 10 forskjellige kosttilskudd og gi inn på det. Det går ikke. Det blir en dårlig cocktail, for å si det sånn. Men som Leif Inge Sandnes vittnet om her, så var det da, blodbalanse, blood balance, som gjorde at han mistet søtsuget, kan du si, med det kosttilskuddet. Så han nå på 2 måneder har han gått ned da 8 kilo, uten noen større anstrengelser, for å si det sånn. For det at det tar bort dette her søtsuget. Og det jo veldig viktig, ikke sant? Fordi at sukker, det jo ren skjære dop. Altså, enten du avhengig av sigaretter, eller du avhengig av sukker, det like ille, for å si det sånn. Så du trenger å bli fri i dette sukkersuget som mange mennesker har i dag. Og det, hvorfor det? Jo, fordi at den balansen du har av kjemiske stoffer i kroppen din også, påvirker da ditt åndelige opplegg, ikke sant? Du vet at et gærent kosthold kan gjøre deg deprimert. De har forsket på dette her, ikke sant? Altså, gi unge sukker, ja vel, så blir de helt totalt gale, ikke sant? Og de har forsket også på kriminelle som bare spiser junk food. Det gjør at folk liksom blir kriminelle. Skjønner du? Det gjør noe med også hele tankesystemet ditt. Så derfor det så viktig at du også det bevisst. Altså at vi som kristne lever et bevisst liv både ånd, sjel og kropp. Halleluja. Amen. Så vi ikke da påfører oss selv en masse livsstilssykdommer som vi kunne unngå. Så derfor annonserer vi dette med Moringa, som mirakeltre i Afrika. Og han Eli, som her fra Uganda, han ble jo så overrasket at jeg snakket om Moringa. For han sa, det tok faren min alltid. Når han ble attackert av sykdom, så spiste han Moringa fra Moringa 3. Så abonner på det, så får du en bok også om hva Moringa inneholder. Amen. Priset være Herrens navn. Halleluja, ingen sa amen til deg. Takk og lov. Da skal vi vi skal ta opp et offer her nå. Og det klart, når jeg går tilbake da, i denne boka mi, Himmelsk økonomi, som jeg skrev i 2005 var det vel, som jeg skrev denne boka. Og da tenker jeg på alle de eksemplene da, som jeg tar opp her, som du glemmer bort, vet du, hva Herren har gjort i livet ditt, hvordan det hele begynte med da Visjon Norge om dette loven om å så og høste. Og det jo sånn at det står det at i så skal det gis deg et godt, stoppet, rystet, overfylt mål. Skal mennesker gi deg i fanget, for med det samme mål som du måler med, skal det tilmåles deg igjen. Og 1. Korinter 9 snakker om dette, at enhver i, slik som han setter seg for i sitt hjerte, ikke har ulyst eller har tvang, fordi at Gud elsker da en glad giver. Halleluja! Og det så sterkt, men som jeg sier, du har nødt til å gi såkornet ditt et navn. Amen. Så når jeg sår inn
så så jeg alltid få bestemte behov. Og jeg tenker det liksom at, ok, du sår da med forventning. Og da det sånn at, at du sår inn for familiens frelse, med da selvfølgelig at du ber for det. Og da proklamerer du, amen, jeg og mitt hus skal bli frelst. Takk og lov og pris. Og alle mine barn skal være lært av Herren, og min barns fred skal være stor. Det som viktig, det jo det at du finner skriftsteder som omhandler det du sår for. I min egen situasjon, sier jeg, har jeg blitt forfulgt av aviser og media. Og hva gjør jeg da? Jo, når jeg blir hengt ut, har jeg sådd spesifikk imot det. Og jeg husker en gang i vinterferien, da vi ferierte på Geilo, ble jeg hengt ut i et blad. Da gikk jeg direkte til minibanken og tok ut det jeg hadde, så dro jeg til Haugen Hotel, som eksisterte da, og direktør Tore Haugerud, og sådde 6000 kroner inn i hans tjeneste med en gang. Jeg fortalte ikke at jeg hadde blitt hengt ut, men jeg sa, nå må jeg så inn i din tjeneste. Og så proklamerte jeg da Jesajas 54:17. Hva sier den? Jo, ingen av de våpen som blir smidt mot deg skal ha framgang, og hver tunge som går rett med deg skal du få domfelt. Dette er arven til Herrens tjenere, den rett de får av meg, sier Herren. Og så sa jeg, kan du ta imot dette såkornet for en høst etter dette ordet? Sa jeg til Tore. Han sa ja. Så fortsatte jeg å proklamere andre skriftsteder som omhandler det samme. Ordspråkene 26:2. Som spurven i fart, som svalen i flukt, slik er det med en uforskyldt forbannelse, den rammer ikke. Takk, Herre, at dette skriftstedet gjelder meg og min situasjon. Takk for seier. Så siterte jeg Jobb 5:21-22. For tungen svepe skal du være skjult, og du skal ikke frykte for ødeleggelsen kommer. Du skal le av ødeleggelse og hunger, og du skal ikke frykte for vilddyrene i landet. Journalistene er som vilddyr. Dette er nå en effektiv måte å vinne seier på. Dette å så inn penger i en tjeneste for et spesifikt formål og hensikt virker alltid. Når noen har imot deg, så gi, for det er det beste forsvaret, som Bibelen sier. I vreden rom, for hevnen hører Gud til. Den største seier du vinner, er seieren du vinner uten å angripe. Slik gjør vi ellers også, for eksempel om det er kommunale brev og kamp mot byråkrati, så sår vi penger inn. Det var en spesiell sak hvor byråkrati gikk imot oss og truet oss. Etter å ha svart på deres brev, gikk jeg inn til vår sekretær og ba henne så 5000 kroner inn i en evangelisttjeneste som et såkorn for at denne saken skulle bli avsluttet. Så ba vi over brevet og sendte det. Det gikk akkurat som vi hadde bedt og trodd. Halleluja, all ære til Jesus. Alt vi holder på med i tjenesten har nettopp denne loven om å så høste og gjøre. Så vi sår i bønn, og vi sår penger og høster da hele tiden. Amen. Er det ingen som sier halleluja til dette? Takk og lov. Ja, men det virker. Amen, det virker. Og det er derfor vi er opptatt av dette her. Det er derfor jeg sier at dine bønner, når du mikser det med et såkorn, så har det dobbelt så stor effekt. Ok, ja, men det tror jeg ikke på, sier du. Nei, selvfølgelig, da virker ikke. Det du ikke tror på, det virker ikke. Amen, men jeg har sett det virker. Vi er et vitnesbyrd om at det virker. Vi er et vitnesbyrd om at dette virker. Halleluja, vi har frukter i livet vårt og i tjenesten vår. Amen, så jeg kan si det 19 år etterpå, ja vel, at dette funker, altså. Det er en himmelsk form for økonomi.
Halleluja! Takk og lov! Og det er klart, djevelen han angriper alt som har med penger å gjøre, helbredelse å gjøre. Hvorfor det? Jo, fordi han vil at hans Guds folk skal være syke og elendige. Han vil også at Guds folk skal være fattige og elendige. For da får vi ikke gjort det som Guds Gud vil at vi skal gjøre. Amen. Det er derfor vi er nødt til å ha denne bevisstheten om at, hør her, vi ber for å få. Ikke sant? Amen. Ok. Og vi gir også for å få. Men vi er så religiøse og sier at nei, det er ikke derfor vi gir. Vi gir ikke for å få. Nei da, vi må ha de rette motivene, vet du. Folkens, vi må være religiøse og ydmyke. Så ja da, og nei, vi gir ikke for å få vi. Nei da. Men det er jo totalt imot skriften, for det at Jesus sier i, så skal det gis deg. Amen. Så det er klart vi gir med forventning. Ikke forventning til å få igjen fra den som vi gir til. Nei, men vi har en forventning at når vi gir, så låner vi til Herren. Amen. Og Herren skal betale oss igjen. Takk og lov. Dette her er en virkelighet. Amen. Og vi ser det igjen og igjen fungerer og virker. Det er derfor vi er på lufta etter 19 år. Det er derfor vi har 70 ansatte. Halleluja, og et budsjett på 100 millioner kroner i året. Jeg mener, det er bare et mirakel. I stedet for å kritisere oss, så skulle jo kristne leder flydd mannen av huset til meg, og så spurte Hanvold, hva er hemmeligheten? At dere har klart noe store kirkesamfunn på 80.000, 100.000 mennesker ikke har klart å få til. Skjønner du? Men janteloven er så sterk i Norge at du må ikke tro at du er noe, du må ikke tro at du kan noe, du må ikke tro at du forstår noe. Men vi gir Jesus all ære og pris for det. Halleluja. Så det er derfor det er så viktig, amen, at vi sår inn for forskjellige behov og gir såkornet et navn. Halleluja. Og putter et skriftsted på det, og samtidig ber, for det nytter ikke bare å så, du må også be. Amen. Men som jeg igjen har sagt igjen og igjen, så sier jeg at verden skjønner jo disse tingene. Altså, de sår inn for sin suksess. Disse folka, disse rike i USA, de driver og sår inn for deres suksess. Og da sier jeg, hvor meget skulle ikke vi som er frelst så inn for at Guds rike skal gå fram. Amen. For det at Gud vil fylle all vår trang i herlighet i Kristus Jesus. Amen. Så vi er ikke ute etter å bli rike i denne verden. Men det vi er ute etter, det er jo det at Guds rike skal gå fram. Amen. At mennesker skal bli frelst. Takk og lov, og da må vi tenke annerledes. Vi må være der folket er. Vi må være på TV-kanaler. Det var som da før vi begynte Visjon Norge, så hadde vi, det var 10 forskjellige organisasjoner som drev med TV, da lokal-TV. Så vi kom sammen. Og så snakket vi da om at nå kommer det digitale nettverket, som nå er Riks-TV. Og da var jo det en veldig stor kostnad på det. Og da sa alle, slo seg sånn i hendene og sa, nei, dette er jo ingen av oss som har råd til, sa de. Så sa jeg, nå må dere slutte, folkens. Vi kan ikke si det. Vi må si, vi har ikke råd til å la være. Vi må på det digitale bakkenettet. Og da var det en av disse gutta som sa, å, nå må du slutte, Hanvold. Du er sånn der i TV-kobøy. Du tror at alt går an. Amen. Men jeg kan fortelle deg det 20 år etterpå. De eneste som er på Riks-TV, på det digitale bakkenettet, det er Visjon Norge. Amen. Hvorfor det? Jo, for det, vi har ikke råd til at djevelen skal ha alle TV-kanalene. Amen. At han skal være tilgjengelig på alt som er. Amen. Så takk Gud for alle disse Facebook og YouTube og alle disse kanalene som nå mange kristne er på. Vi bare takker Gud for det. Halleluja.
og TV-kanaler og det hele. Og det derfor vi har jo ikke råd til det å gå inn på 32 nye radiokanaler. Vi har ikke råd til det. I det menneskelige. Men da sier jeg, har vi råd til å la være? Skal verden gå til helvete fordi at vi ikke forkynner ordet? Nei, vi er ansvarlige. Amen. Takk og lov. Det derfor vi elsker også misjonsbefalingen for det de satser. Halleluja. Takk og lov. Amen. Kjempebra å ha deg tilbake i manesjen. Er ikke det herlig med Jostein? Amen. Takk og lov. Jeg mener, det er her han hører hjemme. Ikke i en brukt butikk og selger gamle sofaer og lenestoler. Det er liksom, det er ikke noe salvelse på det. Det er sånn. Skjønner du? Det er ikke noe salvelse på det. Altså, Gud kaller jo enkelte til å gjøre det, og selge gamle sofaer og sånn. Men du vet, Jostein, han er ikke født til det. Han er født bak den gitaren. Halleluja. Amen. Og da blomstrer han. Du ser hvordan han blomstrer nå. Halleluja. Takk og lov og pris. Amen. Og da tenker jeg liksom på det de også sier da. Det forundrer meg litt, dette her. At de kalte seg for misjonsbefalingen. Så tenkte jeg, ja, men takk og lov, det er jo et herlig navn. Amen. De tar liksom Jesu ord og ordre på alvor. Amen. Det er en befaling om å gå ut og vinne mennesker for Jesus. Takk og lov. Og så har de satsa alt for å nå ut. Så Gud velsigner gutter. Halleluja. Man går opp i jobben sin som businessman. Amen. Og bare sitter der han sitter. Det er klart. Amen. Det er der han hører hjemme. Amen. Han er så salva. Amen. Det er der han hører hjemme. Amen. Takk og lov. Og Gud er den som forsørger. Amen. Ikke sant, Jostein? Ja. Fordi at djevelen vil jo avspise oss med pianøtter. Så det er derfor det at vi er nødt til å så. Amen. Vi er nødt til å så. For da høste. Og derfor sier jeg, ok, du må så spesifikk. Jeg mener min kone og jeg, Inger, vi sådde spesifikk inn i 2 år før vi startet Visjon Norge. Og vi sådde inn i alle andre tjenester. Og vi sa, dette er et såkorn for konsesjon på NRK2-nettet og et studio i Oslo. Sådde trofast da, ga såkornet et navn i 2 år, og jeg proklamerte da morgen og kveld, det kan min kone bevitne, jeg proklamerte at vi er på lufta ifra Lindesnes til Nordkapp, ifra Trysil til Stad. Halleluja. Jeg proklamerte det i 2 år. Morgen og kveld før jeg la meg og sov inn. Amen. Og så, etter da 2 år, halleluja, dagen før nyttårsaften, så i 2000, så ringer en venn av meg og sier, Jan, det er noen som vi så inn et studio til deg i Oslo. Og det var et mirakel for meg. For det var 300 000 kroner et sånt studio kostet. Og det var jo anonymt. Og så går det en dag på nyttårsaften, så ringer han tilbake og sier, Jan, vedkommende sår inn 1 million på kontoen deres nå, for øremerket da til TV. Da tok jeg halvinnkast. Det klarer jeg ikke nå. Men når du får 1 million kroner, så klarer du det utroligste. Altså, det er noen endorfiner som frigjøres da. Halleluja. Og da husker jeg at jeg gikk på ski da på nyttårsaften oppe av spiralen, og da kunne jeg ikke dy meg, for da måtte jeg ringe til Tore Haugerud, som nå er hjemme i himmelen, vet du, det er Haugen og det. Amen, så ringte jeg til Tore for å ønske en godt nyttår, og så ringte jeg og sa, Tore, du husker jeg sådde 16 000 kroner inn i din tjeneste? Amen. Og da skrev jeg til Tore, og så skrev jeg, PS, dette er såkorn for studio og konsesjon på NRK 2.
skrev jeg det brevet til Tore. Så sa jeg, ja, selvfølgelig husker jeg det, ja. Ja, nå har vi fått en høst på det. Amen. Nå har vi fått 1 000 000 kroner. Halleluja, inn på kontoen. Og det var begynnelsen på at vi kom på lokal TV. Amen. Jeg mener, hadde jeg hørt en sånn vitnesbyrd, så hadde jeg hoppet på stol nå og ropt halleluja. Amen. Du har hørt om Jesus, ikke sant? Vi sang sørgesanger for dere, men ingen ville gråte. Nei, amen. Så vi kan jo bare si at dette her fungerer. Ja, men det fungerer. Ok, ja, men det er vranglære, Hanvold. Ja vel, vis meg hvor det er vranglære. Amen. Jeg bare vet at det funker. Og ok, da må vi tåle litt vranglære da. Hvis tusen på tusen av mennesker blir frelst gjennom det, så er jo det bra. Amen. Men dette er ikke vranglære. Dette er læren om da Guds ord. Så få med deg himmelsk økonomi. Amen, den boka der. Så blir du inspirert, altså. Takk og lov. For det er sånn liksom Visjon Norge startet. Og da, når vi kan se tilbake da hva Gud har gjort, ja vel, så er jo det som et eventyr. Priset være Herren, sånn. Da skal vi ta opp et offer her. Amen. Og så sår du inn spesifikk til ditt behov. Jeg vet ikke hva ditt behov er. Det vet du. Men hør her, jeg sår inn, halleluja, amen, når vi mister noen partnere som blir sure og grinete, ikke sant, som er opptatt av feil i stedet for det store bildet, så bare proklamerer jeg, halleluja, vi bare sår imot det der, at vi mister partnere. Amen, og Herre, og så proklamerer jeg da, for hver partner vi mister, Herre, så priser jeg deg fordi du gir oss 7 nye partnere. Halleluja, priset være Herrens navn. Rabboni, kinkarabahaida, hoshokorokoidi. Når vi bare kjenner salven som kommer, halleluja, takk og lov. Amen, for det at Gud har lovt deg og meg seier, og ikke nedlag. Så vi er ikke opptatt av den som vi mister, men det vi er opptatt av, det er at vi får 7 nye partnere. Og når djevelen har stjert noe for deg, så står det at når tyven blir tatt, så må han betale 7 ganger tilbake. Priset være Herrens navn. Om noen forlater menigheten din, så bare proklamer du halleluja for hver eneste en som forlater menigheten vår, så bare ser vi 7 nye kommer. Amen. Så bare vær glad for at noen forlater menigheten din. Halleluja. Halleluja, så kommer det 7 nye inn. Amen, takk og lov. Ja, men jeg har mistet så mange venner på grunn av at jeg er med Visjon Norge. Det er jo folk iblant dem som sier det, vet du, at hvis du ikke kutter kontakten med Visjon Norge, så vil vi ikke være venner med deg. Men da kan du proklamere, amen, ja, men det spiller ingen rolle, jeg får 7 nye venner. Rabboni, sier du. Halleluja, som betyr seier. Amen, da lovpriser vi her mens vi tar opp et offer her. Halleluja. Ja, den er bra. Vi synger, ingen er så skjønn som Jesus. Ingen er så skjønn som Jesus. Så herlig som han, herlig som han. Og ingen er så ubeskrevet. Han er det skjønneste som finnes. Han er høyt over alt. Han er den som renset mitt hjerte. Han er den som renset mitt hjerte. Han er den som ga min sjel. Som tilgir mine synder. Ingen er så herlig som han. Og vi synger ingen. Ingen er så skjønn.
ingen är så härlig som han. Oh, ingen är så obeskrivlig. Han är den skönaste som finns. Han är höjt över alla och all. Han är den som renset. Han är den som renset mitt hjärta. Han är den som gav min själ får. Han är den som ger mig lys i mörker. Ingen är så härlig och god. Är så skön, är så skön som Jesus. Oh, halleluja. Ingen är så härlig, är så härlig som han. Härlig som han. Oh, ingen är så ubeskrivlig. Han är den skönaste som finns. Han är höjd över alla och all. Han renset ditt hjärta. Han är den som renset mitt hjärta. Tack och lov. Han är den som gav min själ på. Han är den som ger mig i sin böcke. Åh, oh, ingen är så härlig. Åh, oh, ingen, ingen är så skön. Kan vi se det bara en gång till alla som är upp? Halleluja! Ingen är så skön som Jesus. Ingen är så härlig som han. Härlig som han. Oh, ingen är så ubeskrivlig. Han är den skönaste som finns. Amen. Ingen er så skjønn som Jesus. Amen. Og ingen er så skjønn som den som forkynner evangeliet. Står det, fagre er de føtter som forkynner evangeliet. Og jeg bare, Gud elsker en glad giver. Og Astrid, kom opp her. Halleluja. Astrid, hun gir, og hun gir, og hun sår, og hun sår. Halleluja, og nå så herre, nå går du bort, og så kjøper du en blomst, en rosa blomst, og du skal putte den i en gullpotte. Halleluja, for det er liksom Astrid. Amen. Sånn er Astrid, skikkelig rosa. Hun er bare laget av gull. Amen. Med et hjerte av gull. Amen. Du har kun et hjerte for å nå mennesker ut, og det er helt fantastisk. Amen. Så vi gleder oss til å høre det. Det er så gøy. Amen. Så Herre vil bare si at du er fantastisk. Han har så behag i deg. Han har sett alt det du gir. Og du kommer, det her er bare sånn der en liten, bare symbol. Men det er bare en sånn, du gir sår ut hele tiden. Amen. Det er ingen som vet den prisen du betaler for å gjøre det du gjør. Eller for at du og Tom gjør det dere gjør. Gud velsigne dere. Jeg håper dere kan gå hjem og storkose dere nå etter alt annet. Amen. Du skal preke nå eller etterpå. Amen.
Halleluja. Før Astrid deler det hun har på hjertet, vi nødt til å synge en sang. Vi har bestemt oss at vi skal til himmelen en dag, vi. Og da står at vi skal feire bryllup i himmelen. Så Erlend, du må finne fram bryllupsreisen. Halleluja. Er du klare? Skal du være med på bryllupsreisen? Skal du være med? Jesus kommer snart og tar oss hjem. Og da står det i Bibelen at alle de som mottok ham fikk retten til å bli Guds barn for evig liv. Halleluja! Du mottar Jesus i ditt hjerte, som det står i Johannes 1:12. Du mottar Jesus, du mottar Jesus i ditt hjerte, som det står i Johannes 1:12. Tiden går og livet løper fra deg. Verdens ånden setter sine spor. Jesus kaller, men du løper fra ham. Han er ute for å søke det og tapte får. Og da kommer det en som Bibelen sier, at alle det som mottok ham fikk retten. Halleluja! Til å bli Guds barn for evig liv. Du mottar Jesus i ditt hjerte, som det står i Johannes 1:12. Halleluja, oh, oh. Du mottar Jesus i ditt hjerte, som det står i Johannes 1:12. Hvordan blir Guds barn? Du undrer deg. Må jeg gjøre bot for bedre meg? Les din Bibel og se hva Gud har sagt. Jesus ropte ut, det er fullbrakt. Så kom det, alle de som mottok ham fikk retten til å bli Guds barn for evig liv. Du mottar Jesus i ditt hjerte, som det står, som det står i Johannes 1:12. Jesus i ditt hjerte, takk og lov, som det står i Johannes 1:12. Oh, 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 oh. Du mottar Jesus i ditt hjerte, som det står i Johannes 1:12. Jeg hadde ikke mikrofon, jeg glemte det. Jeg skal tale om Jesu gjenkomst. Det handler om et bryllup. Snart så høres det et hjerteskjærende
rop fra hele jorden. Våre lamper slukner. Ha disse skriftstedene som bakteppe for den talen du hører nå. Det er Johannes 3,16. For så høyt elsket Gud verden at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Fortapelsen er et hovedanliggende i hele Jesu gjerning og hele Jesu budskap. Det andre skriftstedet du skal ha som bakteppe, det er Lukas 16, 19-26. Og jeg leser i Jesu navn. Det var en rik mann som kledde seg i purpur og fineste lin, og som levde hver dag i herlighet og glede. Men det var en fattig mann ved navn Lazarus som var lagt ved porten hans. Han var full av verkende sår. Hans ønske var å få mette seg med smulene som falt fra den rike spor. Men endog hundene kom og slikket sårene hans. Så skjedde det at den fattige døde. Komma! Og englene bar ham bort til Abrahams skjød. Men også den rike mannen døde og ble begravet. Og da han slo sine øyne opp i dødsriket der han var i pine, da ser han Abraham langt borte i Lazarus skjød. Og da roper han, far Abraham, forbarm deg over meg, og send Lazarus, så han kan dyppe fingertuppen sin i vann og svale min tunge. For jeg lider svært i denne ilden. Men Abraham sa, og dette er også et ord til deg, som ennå ikke har tatt imot Jesus. Sønn, kom i hu at du fikk dine goder i din levetid, liksom Lazarus fikk det vonde. Nå trøstes han her, men du pines. Husk at du har fått ditt gode i din levetid, du som lever nå. Husk at du kan gjøre et valg. Den rike mann hadde ikke flere valg. Og så står det her. Dessuten er det festet et stort svelg mellom oss å dra, for at de som måtte ønske å gå herfra over til dere, ikke skal være i stand til det. Heller ikke kan noen komme derfra over til oss. Dette her snakkes om at han slo sine øyne opp i dødsriket. Og dødsriket er en slik beskaffenhet at det er et svelg. Det er et it's a gap. Det er ikke en dal som du kan vandre ned fra Lazarus og inn i fortapelsen i dødsriket, og fra dødsriket så bestemmer du deg for å vandre tilbake. Det er et svelg. Har du noen gang sett et juv? Der er det et bånd. Men har du hatt sett et svelg? Det har du kanskje aldri sett. I Bibelen tales det med svelg. Det er derfor du har bare én mulighet. Skal du komme dit som Lazarus kom? Til paradis. Skal du ha den muligheten at engler kommer og bærer deg bort når du dør, så har du én mulighet. Det er å gå på the bridge over the troubled water. Over det svelget er det en bro. Over det svelget er det en vei. Og den veien kalles Jesus. Jeg er veien. Og du bør ikke gå på stram line og være livredd, for du skal falle ned i svelget. Jesus sier, kom til meg. Kom løpende til meg. Kom alle dere som vil. Han bare kom over. Den er brei nok. Selv om den er smal, så er den så vid og så full av nåde. Kom, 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 kom. Før det er for sent. Du og jeg kommer til å avslutte vårt liv her på én av to måter. Du og jeg kommer til å avslutte vårt liv her på én av to måter. Den ene måten er at du rykkes opp i skyene når Jesus kommer for å hente sin brud, sånn som det står i Tessalonikerbrevet, at vi skal rykkes opp. Eller så blir du latt tilbake. Så hvis altså vår avslutning og vår
ja, vår avslutning her på jorden skulle skje ved bortrykkelsen, da det to ting som kan skje. Enten du en av de som blir rykket opp i luften for å møte Herren, eller så blir du latt tilbake. Det disse to mulighetene som venter deg om du skulle leve når Jesus kom tilbake. Så det en mulighet til, enten så dør du, og engler kommer og bærer deg bort. Eller så slår du dine øyne opp i fortapelsen, som jeg løste nå i Lukas. Og i den forbindelse så vil jeg lese om et bryllup som snart skal skje. Det i Matteus 22. Kjære Jesus. 22, 1-13, hvis du vil følge med. Vi snakker om et bryllup. Jesus tok igjen til ordet og sa til dem i lignelser. Himmels rike å ligne med en konge som gjorde bryllup for sin sønn. Han sendte sine tjenere ut for å kalle de innbudte til bryllup. Men de ville ikke komme. Da sendte han igjen tjenere ut og sa, si til de innbudte, se, jeg har gjort i stand et måltid. Oksen og gjøfe slaktet, og alt ferdig. Kom til bryllupet. Men de brydde seg ikke om det og gikk sin vei. En til sin åker og en til sin handel. Men andre la hånd på hans tjenere. De mishandlet dem og slo dem i hjel. Da ble kongen Harman sendt ut sine krigsherrer og drepte disse morderne og satte ild på byen deres. Så sa han til sine tjenere, bryllupsfesten jo ferdig, men de innbudte var det ikke verd. Gå derfor ut til veikryssene. Heia Visjon Norge! Heia misjonsbefalingen! Heia Visjon Norge! Gå derfor ut til veikryssene! Og be inn til bryllup alle dere treffer på! Så gikk da disse tjenere ut på veien og gikk sammen, alle dem de fant, både onde og gode, og bryllupshuset ble fullt av gjester. Men da kongen gikk inn for å se gjestene, så han der en mann som ikke hadde bryllupsklær på, og han sier til ham, venn, det var en god tone, venn, hvordan har du kommet her inn uten bryllupsklær? Men han tidde. Da sa kongen til tjenerne, bind hender og føtter på ham og kast ham ut i mørket. Der skal de gråte og skjære tenner, for mange kaldt, men få utvalgt. Du kan ikke komme inn i himmelen uten bryllupsklær. Du må ikke leve i dag uten bryllupsklær. Det en måte å få bryllupsklær på. Det å bli klett i Guds frelse. Du kan få det skinnende hvite lin som gir deg rett til å gå inn i staden. Kjære venn, husk at det et bryllup, og døren kommer til å bli lukket om du ikke har bryllupsklær på deg. Et sentralt avsnitt jeg skal si noe om, det Johannes 14, 1-6. Det må dere lese sammen med meg. Johannes 14, 1-6. Du skjønner det at når Jesus talte til disiplene sine om at han skulle reise bort, så skjønte de gikk opp et lys for dem, men det gjør de ikke for oss. Vi forstår ikke det fulle, for vi ikke jøder. Nå skal vi se 14, 1-6. Johannes 14, 1-6. Men jødene, de skjønte, de var jøder. De visste om de jødiske tradisjonene. De visste hva det ville bety, det som står her. At brudgommen går bort, og så kommer han tilbake, for han bereder et sted. Tenkte de, dette må ha noe med et bryllup å gjøre. Men vi skjønner ikke på samme måten, men kanskje i dag skal du skjønne det. Johannes 14,1. La ikke deres hjerte forferdes, tro på Gud og tro på meg. I min fars hus det mange rom. Var det ikke slik, da hadde jeg sagt dere det.
for jeg går bort for å gjøre i stand et sted til dere. Og når jeg har gått bort og har kommet i stand, for gjort i stand et sted for dere, så kommer jeg igjen og skal ta dere til meg, for at også dere skal være der jeg er. Og så tviler Thomas og lurer på, hvor er den veien? Og Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Nå har jeg lyst til å fortelle litt om boka Here Comes the Bride. Denne boken er skrevet, altså Her kommer bruden, den er skrevet av Richard Booker. Her forklarer Booker om den jødiske bryllupsskikkene, om hvordan disse handler om Messias. Han viser i denne boka at Gud kaller både jøder og hedninger til seg selv, og om hva vi kan gjøre for å forberede oss på tidsalderens store begivenhet, lammets bryllup, brudens bryllup. Dette er kjempeinteressant. Og det er kjempeherlig. Richard Booker er en bibellærer og forfatter, og i 1974 forandret Gud hans liv. For han begynte å lese fra første Mosebok og gjennom hele åpenbaringen. Og så studerte han, og så fikk han øye på Jesus i hver eneste bok i Bibelen. Han er for øvrig en av talerne på Sukkot under IKAs løvehyttekonferanse. I den jødiske tradisjonen, i det jødiske bryllupet, så valgte faren en brud til sønnen. Det var faren som bestemte hva som skulle stå i ekteskapskontrakten mellom dem. En bindende avtale mellom de to skulle det være. Og i første fase så ble det skrevet en kontrakt. Det var så nydelig når en eller annen sang eller ba her. Jeg tror lovet med Kristus, jeg tror lovet med Kristus. Og det kan vi lese om i 2. Korinterbrevet 11.2. Jeg har jo trolovet dere med en mann for å fremstille en ren jomfru for Kristus. Men i første fase i ekteskapskontrakten, så laver de altså en kontrakt der brud og brudgom blir trolovet. Men det er faren til brudgommen som bestemmer. I fase 1 er altså den unge mannen, han gir kvinnen og hennes far en kontrakt, og i den kontrakten så står det betingelser for ekteskapet. Og den viktigste delen i denne kontrakten, det er prisen. Hør for en sammenligning med det jødiske bryllupet og frelsen og lammets bryllup nå. Den viktigste delen i hele kjøpekontrakten mellom denne unge jomfruen og denne brudgommen, det var prisen. Prisen måtte være i orden. Og da tenker jeg på hva som står i 1. Peter 1, 18 og 19. Ikke med forgjengelige ting, sølv eller gull, ble vi løskjøpt fra vår dårlige ferd. Men blodet av et lytesløst lam ble vår redning. Halleluja! Så den prisen var så viktig. Og den prisen skulle jo faren til bruden betale. Og jeg vil si til deg i dag, din far har betalt prisen. Halleluja! Så saken er i orden. Halleluja! Når dette er i orden med prisen, så gir den unge mannen et beger vin til sin elskede, og ved dette viser hun at også hun aksepterer ekteskapstilbudet. Dette er brudens ja! Så kommer brudgommen med gaver til sin elskede, som et tegn på hans kjærlighet. Et varig minne om at hun er hans skatt. Dette er altså den gamle jødiske ekteskapstradisjonen. Deretter tar bruden et renselsesbad, hvor hun helliger seg gjennom full neddykkelse. Det er dåpen. Halleluja! Det er mange ark. Og jeg har så fine ark. Dette er brudens ja, og de kongelige, kostelige gavene hun fikk av sin brudgom, de finner vi igjen i 1. Mosebok 24.1. Og nå kommer noe jeg gleder meg veldig til. Og det er å lese 1. Mosebok 24.1. Disse gavene som den jødiske bruden fikk, de fikk hun av sin elskede.
Hun hadde ingenting, men hun fikk gaver av sin elskede. Og nå leser vi sammen i 1. Mosebok 24,1. Da Abraham var blitt gammel og langt opp i årene, og Herren hadde velsignet ham på alle måter, sa Abraham til sin tjener Eliezer, «Du skal dra til mitt land og min slekt for å hente en kone til Isak, sønnen min. Du skal sende en engel foran, jeg skal sende en engel foran deg, så du kan hente en kone til sønnen min.» Eliezer lovet ham dette med ed. Og så tok han 10 kameler og alle slags kostbare ting som hørte hans herre til. Hør nå! Når Eliezer, som er et bilde på den hellige ånd, skulle gå ut og hente en brud til Isak, så tok han med seg kostelige ting og alt som Isak eide. Og da kan vi jamføre, alt ditt er mitt, sier Jesus. Til den hjemmeværende sønn så sier han, jeg har ikke fått noen ting. Så til deg som skulle være sur og ergerlig, for du synes ikke du har fått noen ting, så vil jeg hilse deg fra Herren og si, alt ditt er mitt. Eliezer, som er tegn på den hellige ånd, som skulle finne en brud til Isak, han tok med seg alt det faren Abraham eide. Halleluja! Han lot kamelene legge seg ved brønnen utenfor byen. Og så leser vi videre fra 1. Mosebok 24:10-22 sammen. 1. Mosebok 24. Og vers 10. Har dere Bibelen med? Eller så har dere den på telefonen. Da står det, så tok tjeneren, altså Eliezer, 10 av sine herres kameler og dro av sted. Og alle slags kostbare ting som hørte hans herre til, hadde han med seg. Vi har fått alt vi trenger på denne reisen hjem til Gud. Alle ting som tilhører Gud har vi fått. Vi skal ingenting erverve oss på egen hånd. Vi har fått det alt sammen i Kristus Jesus. All slags kostbare ting som hørte hans herre til. Og så brøt han opp, og så ga han seg av sted til Mesopotamia. Og så får han høre her at han skal treffe en som heter Rebekka. Hun skal være ved brønnen der i ørkenen. Og det skal skje det ene og det andre. Han var usikker på om hun kom til og ville gå med ham. Men så står det så fint. At foreldrene til Rebekka het Laban og Betuel, og de gir Rebekka lov til å gå. Og da gir Eliezer henne sølv og gullsmykker og klær. Du skjønner, det vi er frem til, det er at du har fått alt du trenger på reisen. For dette er et bilde med Helligånden som reiser ut for å ta seg ut en brud av jøder og hedninger. Du skal være sikker på at du har fått alt du trenger til reisen. Halleluja! Han har kledd meg i rettferdighetens drakt. Herren har kledd deg. Han klær de nakne. Han klær av nåde. Halleluja! Rettferdighetens drakt. Kledd i Guds frelse. Jeg står. Men så kommer et viktig anliggende her i vers 58. Da kaller de til seg Rebekka og spør, «Vil du gå med denne mann?» Og da svarer Rebekka ja. Her er det et fryktelig viktig vers. Altså, ånden Eliezer er sendt ut, skal ta seg ut en brud til Isak, som er et bilde på Jesus. Og så er hele avtalen og alt ser ut til å være i orden. Men så kommer mamman på, kanskje jeg skal spørre henne selv. Og da sier mamman til Rebekka, Rebekka, vil du gå med denne mann? Vil du gå med denne mann? Og hun svarer ja. Og i det hun svarer ja, det er et valg for deg der hjemme. Du hører som i forkynnelse om Jesus. Nå hører du en historie fra Gamle Testamentet du kanskje ikke forstår. Men du skal vite at i dag så går du ut et rop til deg
fra han som elsker deg og ga seg selv for deg. Han sier, vil du gå med meg? Vil du gå med meg? Halleluja! Det er som om Herren selv kommer travende på en hest gjennom landskapet i hele verden. Og han roper, vil du gå med meg? Will you ride with me? Vil du være med meg? Og i et øyeblikk kan du bli heist opp av hesten til Jesus. Og så kan du reise med han videre. Og sånn farer han over den ganske jord. Will you ride with me? Når han går forbi livet ditt, så rop Jesus, så vil han ta deg opp. Og så vil han bære deg videre. Halleluja! Vil du gå med denne mannen? Halleluja! Og ved kveldstid så står det at Isak gikk ut på marken, og så får han se bruden komme. Fagre Rebekka. Og dette kan Jostein og Randi synge om. Vær så god. Før jeg taler videre. Tøm av byen ved en urtidsørket brønn. Eliezer med kameler leiret seg. Og når natten skjeker faller, han en brud til Isak får. Og den farefulle reisens mål er nå. Ser du det for deg? Gjør deg rede nå, natten senker seg. Hør hvor Eliezer kaller deg. Det beredes nå til bryllup, ja det snart har gledes bud. At Isak sammen vies med sin brud. Isaks fagre brud, Rebekka, i juvelers glans blir bryd. Eliezer henne tar til fremmed land. Hennes hjerte slår av lykke når hun brud kommer. For se, ja, hvilken bryllupsfest og glede det skal bli. Tenk for en dag! Gjør deg rede nå, natten senker seg. Hør hvor Eliezer kaller deg. Snart har gledes bud. At Isak sammen gir med sin brud. Nå er ånden ifra Fader sendt til hele verden ut. For en brud til Gudesønnen føres fram. Og vi snart får se vår Isak, og da evig gledes vi. Ja, hvilken bryllupsfest i himlen det skal bli. For en dag, dere, ser du det for deg? Ja, gjør deg rede nå, natten senker seg. Hør hvor Eliezer kaller deg. Snart har gledes bud. At Isak sammen vies med sin brud. Kan vi synge det sammen til slutt? Gjør det rede. Gjør deg rede nå, natten senker seg. Gjør hvor Eliezer kaller deg. Det beredes nå
til bryllup. Ja, det snart har gledes du. At Isak sammenhiver med sin brud. Jesus. Ja, akkurat sånn er det. Halleluja. Da går vi tilbake til det jødiske bryllupet igjen. Vi leste om brudens ja, ved at hun tok imot begeret, og hun drakk. Og så var de trolovet. Akkurat som det står i 2. Korinterbrev 11.2. Jeg trolovet dere jo med en mann, Jesus Kristus. Men enda så bodde de ikke sammen. Nå må du ikke sovne, for snart kommer kluet. Og enda ikke bodde de sammen. Ekteskapet fullbyrdes først senere i bryllupsfeiringen. Da forstår vi forholdet mellom Josef og Maria. De var trolovet, de. Det var ikke en som skvatt inn fra sidelinjen som du har hatt følge med i en uke, skjønner du. Nei, det var gjort en kontrakt der. Det var noe guddommelig der. Halleluja, du skulle føde Yeshua, Messias. Halleluja. Og de var trolovet på helt riktig vis. Det var ingenting som manglet. Det var gjort en kontrakt mellom Marias far og Josefs far. Og de hadde lavet kontrakten. Og da var hun allerede trolovet, for hun var trolovet, så hadde hun drukket begre. Så de var langt på vei inn i ekteskapet. De hadde bare ikke sovet sammen enda. Fordi på jødiske tradisjonen så skulle jo han nå til å dra av sted for å gjøre plass, en plass til henne. Og de jødiske bryllupstradisjonen så er det vanligvis ett år. Hva sier de oss? Vi er i nådens tidshusholdning. Ett år i Bibelen. Det er et nådens år. Det året som sønnen var borte. Det var et nådens år. Og hva skulle bruden drive med da? Hva skulle bruden drive med da? Jo, hun tenkte bare på én ting. Jeg elsker min brudgom. Hva var hans ønsker? Jo, de sto i ekteskapskontrakten. Å, hvordan skal jeg leve livet mitt? Ja, men jeg vet jo, det er bare én ting å gjøre. Heia Visjon Norge! Det er, gå og inviter så mange gjester som mulig til bryllupet, for at mitt hus kan bli fullt. For når bryllupsfesten, bryllupslokalet var fullt, så ble døren lukket. Apropos, en blir tatt med, en blir latt tilbake. Det kommer en tid når døren blir lukket. Kjære Gud i himmelen, i min fars hus er det mange rom, sier han. Vet du hva denne brudgommen oftest gjorde? Han lagde dette stedet for seg og kona si i sin fars hus. Hele storyen til Jesus stemmer med det jødiske bryllupet. Han tilbereder dette brudekammeret hvor de skal feire i sin fars hus. Er det ikke fantastisk? Og bruden, hun bruker gaven hun har fått. Hun har jo fått gaver når de ble trolovet, og hun bruker gavene sine, og hun inviterer så mange hun kan til bryllupet. Hun vet ikke når han kommer, men hun vet at han kommer. Og vi som tror på Jesus i dag, vi vet ikke når han kommer, men vi vet at han kommer. Halleluja! Og vi vet én ting. Det er at vårt hjerte brenner i lengsel etter vår Isak. Vi tenker på det dag og natt. Kommer du, min elskede Jesus? Sånn er det for meg. Jeg titter ut av vinduet når jeg våkner om morgenen. Og jeg skur ufravendt opp mot himmelen. Kommer du, Jesus? For du skjønner det er to som sier kom. Det er bare ånden og bruden som sier kom. Er du bruden? Da sier du kom. Du som lurer på om du er bruden, du vet det. Hvis du sier kom, Herre Jesus, kom. For ånden og bruden sier kom. Og alle de som tørster, de kan komme. Og de kan drikke av livets vann uforskyldt. Og alle de som tok imot ham, dem gav han rett til å bli Guds barn. Det er to som sier kom. Det er ånden og bruden. Hva sier du der hjemme? Hva sier du der hjemme? Sier du, kom Herre Jesus, så er du på rett plass.
Er du usikker, så må du fortsette å høre på meg. Kjære Jesus. Det som var med denne bruden, hun måtte være rede på et øyeblikk. Hun visste det er bare et nanosekund. Så hva gjorde hun? Hun gjorde mange ting på en gang. Hun fløy rundt og inviterte bryllupsgjester. Og så smykket hun seg og hadde på seg armbånd og ringene og alt. Hun var fullstendig kledd. Hun hadde fått alt hun trengte, jf. Rebekka. Alt hun trengte. Og så tenkte hun, jeg må skynde meg. Jeg må passe på at det er lys i lampen min. For når denne brudgommen kommer, i midnattstid så kommer han. Han kommer midt på natten som en tyv. Dersom vi visste at han kom på natten som en tyv. På natten så kom brudesvennene for å hente bruden til brudgommen. Og da var det et voldsomt bråk i gatene. For de blåste i shofar. Vet du hvorfor? De ville gi henne et tegn. Er ikke Gud god? Han gir oss et tegn på at han snart kommer. Og så var det også noe hun måtte gjøre. Hun måtte skynde seg å pakke. For hun visste at når han kommer, så har jeg ikke tid til å pakke. Når Jesus kommer, har du ikke tid til å vende deg om. Da er det for sent. En mann og kvinne i en seng. Han ser et lys. Hun er tatt hjem til Gud. Å, var vi allerede! To menn på en ensom strand. Kun en blir rykket opp til himmelens land. Å, var vi allerede! Da er det for sent å snu. Jesus kom, og etterlatt er du. Jesus Jeshua talte til sine disipler om en brud, slik som en brudgom taler til sin brud. Han skulle gå bort og forberede bryllupskammeret. Det nye Jerusalem som er oppe i himmelen. Og så skal vi rykkes opp i skyer. Halleluja! Opp til det nye Jerusalem! Halleluja! Jeg skal lese fra 1. Tessaloniker, og nå må du få med deg det skriftstedet. Det er et nøkkelskriftsted i endens tid. 1. Tessaloniker. Halleluja! Wow! Vi vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dem som er sovnet inn. For dere skal ikke sørge for de andre som ikke har håp. For så sant vi tror at Jesus døde og oppsto. Rekk opp hånden, du som tror det. Så sant vi tror at Jesus døde og oppsto, så skal Gud ved Jesus også føre dem som er sovnet inn. Mammaen og pappaen min. Og alle dere andres, sammen med ham. For dette sier vi dere med et ord av Jan Hanvold. Nei, med et ord av Herren. Vi som lever, det kan være oss. Vi som lever og blir tilbake inntil Herren kommer, skal aldeles ikke komme i forveien for dem som er sovnet inn. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop. Med overengels røst og Guds basun. Og de døde i Kristus skal først oppstå. Deretter skal vi som lever, som er blitt tilbake, sammen med mamma og pappa vår og alle de andre, rykkes opp i skyer for å møte Herren. Og da skal vi alltid være med Herren, trøste av hverandre med disse ord. Halleluja! Jeg glemte noe veldig viktig. Det skal jeg finne. Og bare ikke tro noe annet enn at jeg skal finne det i alle disse papirene. Jo, tenk på det. Jeg sa det at bruden fikk et tegn. Jeg sa ikke hva det var. Det sa Helligånden til meg nå. Det glemte du. Og det var nemlig et poeng. Hvilket tegn er det vi har om at Jesus snart kommer tilbake? Jo, det er når dere ser at fikentreet knoppes, og det kommer sevje i grenene. Israel! Israel er nøkkelen. Når dere ser at det kommer knopper på fikentreet, og det er sevje i grenene, da skal dere vite at mitt komme er nær. Halleluja! Det er det som er shofaren. Shofaren er shofaren. Men det er det som er shofaren.
Det er det tegnet. Det er det varselet. Halleluja. Skal vi ikke juble for Israel? Yeshua! Halleluja. Det var side 5. Nå skal vi se. Jeg skal ha med alt. Halleluja. Jesus kommer for å hente sin brud, og inntil da, la oss være rede. I Åpenbaringen 19:7-8, la oss glede oss og fryde oss og gi ham æren, for lammets bryllup er kommet, og hans brud har gjort seg rede, og det er gitt henne å kle seg i skinnende lin. Det er gitt deg å kle deg. Kan jeg spørre deg, har du et plagg på deg som du vil legge til den hvite bryllupsdrakten? Er det noe du gjorde så bra at du kan slenge på en liten lapp på baklomma? Var det noe du gjorde her på jorda, så du tenkte, jeg tar en annen skjorte som er hvit, for den har jeg hatt hele tiden? Nei, vi har like klær. Det er én Gud og alles far. Det er de som har renset sine kjortler i lammets blod, som får rett til å gå inn i staden. Halleluja, det er gitt henne å kle seg i det skinnende hvite lin. Og hvilken gjerning skal vi gjøre? Dette at vi tror på ham, det er den gjerning du skal gjøre. Og jeg må spørre deg, den bortkomne sønnen, ble ikke han kledd? Eller måtte han løpe tilbake og finne noen av klærne sine? Nei da! I et møte med Jesus, så blir du kledd! Halleluja! Woo! Han fikk ring på fingeren. Han fikk alt han trengte. Alle dere som er sure for at den fortapte sønnen fikk så mye nåde, dere må vende dere til Herren. For Jesus sier jo til deg, alt mitt er ditt. Du må bare ta det. Det er fritt på bordet. Take it! Take it! Take it! Å, han har dekket et bord med fete, margfulle retter. Gå og ta det. Gå og ta frelse for dine barnebarn. Gå og ta frelse for dine sønner. Gå og ta helbredelse for dine sykdommer. Gå og ta utfrielse for dine vanskeligheter. Bare gå og ta det. Halleluja! For intet har du fått det, for intet skal du gi det. Halleluja! Prise Gud. Halleluja. Også Rebekka ble kledd. Hun ble kledd. Hun ble kledd i fin skrud. Hun var full av armbånd og juveler. Og etter å ha sagt sitt ja, hva gjorde hun da? Da steg hun opp. Hva kan du gjøre når du har sagt ditt ja? Du får stige opp. Kom litt opp her. Litt høyere, så skal jeg vise deg noe. Hun skrevde ikke over kamelen og sto på en krakk. Nei da, Eliezer, den hellige ånd. Halleluja. Han er din hjelper og din trøster. Det var han som kom for å binde deg sterkere til Kristus. Han løftet henne opp på verdig vis. Han løftet meg opp av det dypeste dynn. Halleluja, han satt mine føtter på en klippe. For Rebekka var det, han satt meg på et esel. Nei, kamel. Men var det ikke fint? Og der ble hun sittende. Jeg tror, jeg føler jeg sitter her, forstår du. Nå skal jeg hvordan jeg har det. Jeg sitter sånn og nikker til høyre og venstre under vandringen. Ja. Og jeg er full av gull. Jeg har gullringer som er sånn sjekel og masse sånne. Og jeg har masse sånne. Jeg har fullt av alt jeg trenger. Jeg vil aldri gå ned av den kamelen. Det står at hun satt der under hele den farefulle reisen. Helt til hun møtte sin Isak. Da tok hun sløra. Hun tok forresten det på, for det var skikken. Men det står under vandringen, så hadde hun også slør på seg. Vi er en hemmelighet under denne vandringen, dere. Vi er tilsløret. Og vet du hva denne bruden i det jødiske bryllupet gjorde etter at hun var trolovet? Hvis hun gikk ut av huset, så tok hun på seg et slør. Og vet du hva det betydde? Jeg er opptatt! Jeg er opptatt! Er det ikke fantastisk? Halleluja! Ja, nå skal jeg si noe. Nå skal jeg lese noe. Fra Matteus 24 til en avslutning. Og det er bare det at jeg har hatt det så vanskelig hele livet om jeg ikke skulle ha nok olje på lampa. Men i natt så lot Gud meg ligge våken. Det er lenge siden han har talt til meg på den måten. Å, jeg er så glad, så glad. Da talte han til meg, for jeg har tenkt, har jeg nok olje? For det står jo det om de fem kloke og de andre dårlige, og som ikke de hadde nok olje. Hvordan vet jeg at jeg har nok? Jeg synes jo jeg har mye olje. Her jeg står nå, føler jeg meg veldig mye olje.
Men i går når jeg la meg, hadde jeg ikke noe olje, følte jeg. Når vet jeg hvor mye, hvordan skal jeg måle den olja? Hvordan skal jeg klare det? Hvordan skal jeg vite det? Da kom Gud i natt. Og dette sier jeg med frimodighet. Hvordan fikk de olje i tabernaklet i det gamle testamentet? Det var oliven som ble knust, og så ble det olje. Hør nå. Knust oliven er lik olje. Og her kommer hele åpenbaringen. Esaias 53. Han ble knust for dine misgjerninger. Han ble såret for dine overtredelser. Det var han som ble knust. Det var ikke du og meg. Det er ikke min gjerning. Det er ikke min olje. Herrens navn er en utgitt olje. Halleluja! Han er den salvede. Det er Jesus de hadde mistet, disse som ikke hadde olje på lampene. De hadde mistet Jesus. Det var ikke sånn at de hadde mistet halvparten av salvelsen fra et møte. Det er Jesus som er den salvede. Halleluja! Han er den salvede. Halleluja! Og derfor så skjønte jeg plutselig, i Gamle Testamentet var det oliven knuses er lik olje. I Det nye testamentet, Jesus ble knust, og oljen renner av nåde. Halleluja! Du skjønner, vi har en liten snare, at vi i endetiden kan bli så oppmerksomme på denne oljen og de karene, og disse fem kloke og fem dårlige, og jeg har hatt en liten bismak for meg selv. For jeg tenkte, kan ikke være sånn, hvordan ser det ut med meg på en dårlig dag? Jeg får ikke noe connection med olja mi. Og jeg vet ikke om andre får det heller. Men nå skjønte jeg. Jesus, hans fullbrakte verk. Han skal ta meg til himmelen. Det var det blodet. Halleluja! Det var det at han ble knust som fikk blodet til å renne. Derfor så het han den salvede Messias. Og vet du hva? Jødene, de fikk beskjed. De skulle jo ut av Egypt. Og de visste, nå skal vi dra ut. Og hva sier Gud? Dere kan ikke sitte og spise. Inger sier vi sitter så mye, og det er helt riktig. Dere kan ikke sitte og spise påskelammet. Dere skal stå. Dere skal stav i hånd. Dere skal belte om livet mens dere spiser påskelammet. Hvorfor? Jo, for det kommer et exodus. På et nanosekund så skal dere ut av Egypt. Vet dere, Guds folk over hele jorden, det står tilbake et exodus for Guds folk. Vær stående. Ha på deg belte om livet og stav i hånden. Og vær klar på en øyeblikksvarsel. For når han kommer, har du ikke tid til å pakke. For da skal to være ute på marken. En blir tatt med, en blir latt tilbake. To kvinner maler på kvernen. En blir tatt med, og en blir latt tilbake. To sover i samme seng. En blir tatt med, en blir latt tilbake. Hva skjedde på korset? En ble tatt med, en ble latt tilbake. Også der var det en som ble tatt med, og en som ble latt tilbake. Hva gjorde han som ble tatt med? Han sa, Jesus, tenk på meg. Gud ser hjertet ditt. Halleluja. Har du en eneste tanke? Hjelp meg. Tenk på meg, Jesus. Så legger han ut den røde løperen. Så lavde han en regel for resten av livet. At alle som kaller på meg, kan gå på den røde løperen med meg i dag. Gud er i dag på den røde løperen, like inn i paradis. Halleluja! Vi må peke på Jesus. Halleluja! Og så må jeg si, jeg tror ikke vi skal gjennom Guds vredeskåler. Jeg er vokst opp i Saronsdal, Ingolf Kolshus, Morgan Kornmo, bla bla bla, alle disse store herrene på første benk. Og jeg har trodd på det. Jeg trodde på Hallel Edvardsen. Jeg har vitnet om det. Folk har kommet i syndenød i massevis når jeg har talt om det. At Jesus kommer tilbake og dette her. Og det har ligget på meg helt siden. Men de sa, tror du at Jesu brud skal oppleve lammets vredeskåler? Nei! Han kommer til å ta henne bort. Og jeg tror han sparte Noah. Han sparte Lot. Han vil spare bruden. Og hvordan var det med Lot?
måtte han svømme rundt i det frådende hav, stige av skrekk med dyrets merke på sin hånd. Langt ifra. Det kom en engel i samme sekund som det begynte å regne. Og førte han opp på landgangen. Og jeg må si som Emanuel Minus, landgangen er satt opp, klokken er 11:55. Og så var han, engelen tok han innenfor døren og lukket døren. Da kom regnet. Han hadde ikke en dråpe vann på seg. Hva skjer med Lot? Lot får beskjed om, han blir hentet ut av en engel. Og da i et sekund så kommer det ild over Sodoma og Gomorra. Slik som det var i Noas dager, sånn skal det være i menneskesønnens kommes dager. Slik som det var i Lots dager, sånn skal det være. Og da mener Herren at han vil bare fortelle, akkurat sånn skal dere også rykkes opp i skyene for å møte meg. Halleluja! Amen! Takk og lov og pris. En dag så kommer Jesus tilbake, dere. Kan vi ikke bare synge det koret jeg kom på det nå her? Se, han kommer, Jesus kommer, fikentreet står i blommet, vår forløsningstime kommer. Jeg vil lytte efter lyden av hans liv. Se, han kommer. Jeg vil lytte efter lyden av hans liv.
dag dere se han kommer. Jesus kommer, hvilken tre står i blamen. Vår forløpnings time kommer. Jeg vil gå lite efter lyden. Vi ser det en gang til, se han kommer. Dette budskapet, Jesus kommer snart igjen. Amen. Takk skal du ha, Astrid, for det at du minner oss om det. Fantastisk. Tusen, tusen takk. Vi forkynner det. Se, han kommer. Amen. Alle tegn i tiden er der. Israel er det største tegnet. Og da spør jeg deg, du som ser på. Er du rede til å møte Jesus? Har du tatt imot han i ditt liv og blitt renset i hans blod? Hvis svaret er ja, så er du klar. Men hvis svaret er nei, jeg vet ikke om jeg er rede eller ikke, så har Gud gjort det så enkelt. Jesus, han ble såret for våre overtredelser. Han ble krus for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Der ligger hele sannheten. Jesus er veien, han er sannheten og livet. Så be denne bønnen her nå, sammen med meg nå. Det er så enkelt Gud har gjort det. Inviter han inn i ditt liv og si, hør her, jeg vil at han skal være min brudgom. Jeg vil være hans brud. Så si, Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv til å bli min Herre og Frelser. Til å bli min Herre og Frelser. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn. Amen. Så enkelt har han gjort det. Halleluja. Halleluja. Kan du si amen til det? Og hvis du er syk her til stede, amen, vi skal be for Ronald Gunnarsen her. Amen. Kan ikke du komme frem her, Ronald? Ja, der var vi, Tom. Ja, da har møtet kommet over i en annen fase, så ja. Vi tar det videre herifra. Ja. Det har vært en fantastisk sterk forkynnelse i dag. Ja. Det har vært en vekkelse for veldig mange, også der hjemme hos dere. Det vil jeg anta at det har. Og det er bare å be denne frelsesbønnen som må til slutt bli bedt i slutten av møtet. Ja. Så er det gjort, da er du med, og da er du et Guds barn. Og da vil vi si til deg som satt hjemme der og ba frelsesbønn nå, send oss en SMS med navnet ditt, så sender vi deg en frelsespakke. Gjør det, så får du en frelsespakke, og så vil vi hjelpe deg videre i det nye livet med Jesus. Ja. Gjør det. Vi har fått inn en bunke med bønneemner, og vi vil be for de. Vi vil be for de her og nå, før vi går av lufta, og vi vil fortsette å be for det senere. Men vi vil minne deg om at du kan fremdeles gi på VIPS 2210, og du kan sende en SMS på 2210 med ditt visjon, navn, adresse og beløp. Så er du med i den store Visjon Norge-familien for å vinne sjelen for Jesus. Ja. Men vi takker deg, kjære far, for alle som har sett inn sine bønnebehov. Vi ber dem at du må velsigne dem. Gi dem helse, frelse og nye dager i Jesu navn. Amen. Takk, Jesus. Gud velsigne deg og ha en fin, fin dag. Vi er tilbake i teltet her 3:00. Men på lufta så er vi tilbake 19:30 i kveld med
veldig spennende. Da får vi nemlig Koli Puka som kommer på besøk. Gud velsigne deg. Amen.